son of a bitch. Try to don't move the legs, okay? Touch them. Now to me, slowly. To you. Abra. Fin, get. Rabin. Rabin. Okay, now you run around me. Rabin. Rabin. Abrade. I run around you, okay? Just wait. How do you? Get. Hasabin, Abra, Adi Adi Lavin, Adi Lavin, Adi Lavin. Agitu, Adi Lavin git. Hvem er brukeren? Nå. Ikke nå. Nei, den passer vel til å holde i vel. Ja, men kan du gjøre det til å antenne deg i morgen? Ja, det kan du tro på. Ja. Skal du ha til å bruke sånn at den andre har passet? Ja. Nei, men det går bra, det. Bare sånn for deg. Den passer jo på din til lignende når du har lagt den av den. Ja, så mye er det ikke. Kan du få lov til å låne den? Ja, den låner den i morgen. Wait, I fixed the fight. Okay, win. Fine. Go. Come. And come back. I think it. Yeah, I scream when it gets pissed because of this ratio of the fight. Pisk, skjønner du. Ligg bak her. Ja. Under bord eller på bord eller rett av sted. Jeg har en pisk skal være her. Lidt til deg. Skummer du? Det var tromsisk. Jeg er inne. Inne? Inne.
Det är det fisk. Det är en fisk. Inget. Oj, oj, oj. Ja. Ja, bra. Like a lion. Ha fin. Ja, du är fin. Bra, gutten. I give sometimes when they are puppy a little bit aggression. In the way that that is easy when they are older to switch to prey, aggression. But you must have very dog with very solid nerves. Otherwise, aggression enters into nerves and. Come back. We have to try more during things with them.